Kjetil, som startet som sykling til jobb, har nå tatt helt av. I sommer skal Kjetil Vendelbo Ånensen legge bak seg 1100 kilometer på sykkel på 50 timer. Jeg sykler Norge på tvers, tur og tur, over Haukelifjell. Så jeg begynner å slutte i Oslo. Da innom svenske grenser før jeg sykler over fjellet. Så det blir ja, det er en 1100 kilometer totalt, og litt usikker på hvor mange høydemeter det egentlig er, men sånn 15 000 høydemeter omtrent er vel det som er sånn cirka det som disse her appene forteller meg. Min personlige målsetning er å da gjøre det på under 50 timer. Og da med, altså i en tur, i den forstand at jeg da ikke skal ta en sånn god natts søvn, men jeg skal tillate at jeg må sove litt underveis. Så en sånn stopp på 2,5-3 timer, det er det som er på en måte den store stoppen, ellers er det non-stop. Sommerens sykkeletappe tilsvarer en tredjedel av totallengden til Tour de France. Nå har jeg syklet Trondheim-Oslo, og jeg syklet Jotunheimen rundt, som er sånn 400-500 kilometer omtrent. Og dette er vesentlig lenger, og det er vel litt sånn naivt, og litt sånn at man vet aldri helt hvor, klarer ikke helt å ta det innover seg hvor stort det er. Men det er jo noe med, og dette gjelder jo i alle livets faser, altså det er jo litt sånn ting som er veldig store, du må bare begynne i en ende. Du klarer ikke å spise en elefant på en, med en munnfull, men du må liksom begynne med å ta en bit om gangen, og så er det liksom litt sånn det går. Så erfaringsmessig så tenker jeg at det er gjennomførbart, selv om det er veldig langt. Det overordnede målet er å bevisstgjøre at flere kan velge sykkel framfor bil. Det er jo ikke, altså det at folk velger å la bilen stå når de skal og heller sykle til jobb, det er ikke det som kommer til å redde klima, det er ikke det som kommer til å redde kloden. Men jeg tenker for meg, og så handler dette om det å gjøre noen små valg hele tiden, og måtte fortelle seg selv at jeg gjør mitt for å gjøre en liten endring. Og det er ingen, altså vi sitter ikke på nøkkelen til de store, hver enkelt av oss sitter ikke på nøkkelen til de store endringene, men vi kan gjøre noen små grep for oss selv og for samfunnet rundt oss. Jeg tenker jo at det er for oss selv kanskje dette er noe av det viktigste, at man gjør noen små valg for seg selv som er bærekraftig i sitt eget liv, så man kan leve lenger og ha friskere liv og ha rett og slett være et bedre samfunn, fordi vi rett og slett alle sammen er i litt bedre form. Og så er jo sykkel en fantastisk opplevelse i det hele tatt, som jeg tror folk glemmer litt når man blir voksen og sitter mye bak rattet.